til jul nå, så spurte min mor meg, hva ønsker du deg til jul, Jan Tore? Og det jeg sa til mamma, det var, bare gi meg et eller annet jeg trenger, et eller annet jeg har bruk for. Og det får av min mor til jul. Det er en lamineringsmaskin. Nei, men altså, hva gir du den som har alt? Kanskje en lamineringsmaskin. Kanskje. Men jeg har ingenting. Altså, jeg har ingen... Jeg har masse gjeld! Det er det jeg har. Jeg har masse gjeld. Og jeg har aldri sett på et inkassokrav og tenkt, fy faen, jeg skal ta og laminere. Og tenkt, og hvis han fra Luksusfell kommer på besøk, han er Trygve Langpanne, jeg vet ikke hva han heter. Og bare, Jan Tore, du har jo ikke kontroll på regningene dine. Du har jo vel laminert alle sammen.